Daniel, ja. Har du piler? Ja. Kan jeg få dem? Går det an? Eller bue og piler, det er nice. I realized I'm a god. Think I heard a bit when I murder shit. In a moment I'll be tagging off a tourniquet. When I burn them and I hit them in the sternum, I don't even gotta enter, but I'm gonna win the tournament. That's what I'm all about. Hei, og velkommen til Daniel, Simon, og i dag skal vi spille Swag Games! Endelig! Åh, det er ikke lenge siden, men hvor skal vi gå? Følg meg. Vi dropper mid. Kom her. Kom her, okay. Følg meg. Ja, jeg følger deg. Vet du hvor den veien her går? Har du løpt her før? Den går en vei. En vei? Den går et sted. Jeg har ikke vei. Opp i skogen? Ja, vi feil vei. Ja, ja. Vi skal ikke opp i skogen. Men vi får være oppe i skogen nå, da. Ja, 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 ja. Det er et ganske sikkert sted. Så man dør liksom ikke med en gang. Nei. Har du våpen? Ja, våpen da. Yes, for nå skal ikke vi dø hjemme i en gang. Nei. Det skal vi ikke gjøre. Vi har prøvd å rekorde to ganger, men så har vi glemt. Så Simon glemte å rekorde, faktisk. Ja, jeg har glemt å rekorde. Så vi har da spilt tre runder til sammen. Fordi han ikke har rekordet. Eple og gullerot! Eple og gullerot! Nei, ja. Ja, men, Nå rekorder vi i hvert fall. Ja, nå rekorder vi i hvert fall. Det er bra. Hvordan våpen har du? Gullsverd. Vi så på sånne der greier på TV, eller sånne der idrettsgallene i helgen. Daniel! Sorry. Herregud! Han var team! Sorry. Vi holdt på å drepe den. Jeg skvatt. Jeg fikk nesten hjerte ut av halsen her. Oh my god. Okay. Han er sikkert team, han er sikkert fan, mener jeg. Ja. Da rekorder vi altså. Det er kult. Vi rekorder! Vi rekorder! Vi rekorder. Men, ja. Wrecked. Hvor skal vi gå hen? Følg med til meg, Daniel. Ja, da fant vi ut at han var team. Ja, det gjorde vi. Og hvor skal vi gå? Vi går opp her, ja. Der er det folk. Han har lint av han. Er du blind, eller ser du ikke at det er folk der? Hjelp! Hjelp! Jeg tok en! Nice! Så fikk jeg ingenting. 13 points var han der sjoko... Nei. Han filmet han da, vet du. Det sa han i USA. Så han filmer. Det er jo... Nå ble det i hvert fall litt bedre her. Vense. Hvor? Takk. Nå fikk... Døde han andre. Pølsegutten døde. Ja, jeg redda han jo på en måte. Er det noen som har mat? Ja. Eller jeg redda meg selv. Og oss. Ikke bare meg selv, men alle sammen. Skal vi drepe pølsegutten? Nei. Nei, vi gjør ikke det. Nei, kongleguden, vi kan ikke drepe noen av dem. Så kult at... Oi. Skal... Her. Det er stranda hvis vi hopper ned her. Nice. Blir du med? Hvem blir med å hoppe ned her? Pass, Daniel! Du må hoppe langt ut. Hopp langt ut hvis du skal hoppe ned her. Ikke dø nå. Ok, nice. Nå døde ingen. Nei. Ikke gjør det der. Yes. Nå fikk jeg mer chestplate. Daniel, ja. Har du piler? Ja. Kan jeg få dem? Går det an? Eller? Ja. Hihi! Hvor mye liv mister du? Nice. Bue og piler, det er nice. Bue og piler, det er nice. Simon! Neida, oi. Oi, jeg må booste han der. Jeg boostet kongleguden. Herregud, for noe rare boost. Du er dårlig til å booste, altså. Boost. Herregud, for noe dårlig boost! Er jeg dårlig til å booste? Oi, nå legger det litt her. Hold opp. Simon, du kommer til å drukne, det er derfor jeg gjør det. Takk. På en måte så sier jeg takk, men det er ikke takk. Oi, der er den hula. Jeg mistet. Tror... Hei! Nå dør du snart. Stopp. Oi. Har du mat til meg? Ikke begynne å grine, da! Få se. Nei, hvorfor gjør du det?
Det blir bare pose. Gay. Ikke fuck. Gay. Marvin Gaye, gay don't. It's Marvin Gaye. Og som du sikkert vet, så har vi fått server. Ja, det har vi. Det har vi jo. Vi har fått server, vi. Yep. Det er veldig kult. Vi må bare få fiksa plugins. Ja. Oi. Så har... Tror du det har vært noe der? Tror du det har vært noe der? Ja, det har vært noe der. Så bra. Hadde vi hatt sånn der... Så kunne vi tenne på den TNT-en der. Eller... Eller kan vi ikke det? Vi kan tenne på den. Åh. Han har ikke vært der. Men er det så... jeg vært? Åh, crafting table. Jeg vet hvor det er crafting table. Følg meg. Hvis dere følger meg nå, så går jeg opp her, og så bam, går vi der, så... Oi. Åh, jeg finner ikke veien ut! Er det her veien ut, eller? Det er veien ut. Er det veien ut? Ja, men jeg fikk i hvert fall brynje. Nice. Oi. Er det folk der? Oi. Nei. Er det ikke? Hva er det dere driver med da? Kongeliguden og... Ja, full rustning. Så hvis det hadde liksom... Kom, jeg synes det er sånn... Kongeliguden! Ja. Oi, her kan du crafte brød. Jeg craftet en gang iron sword her. For jeg synes det var så veldig kult å få iron sword. Men nå synes jeg ikke det er så... Eller det er kult. Det er kult å få iron sword. Er det ikke det? Jo. Der er kongeliguden! Nå holdt jeg på... Se! Var det? Se! Hvis du trekker på det, så var det... Svarlof, pølseguden! Pølseguden er død! Pølseguden er død! Pølseguden er død! Guden er død! Hva? Pølseguden er død! Slemming! Du drepte pølseguden! Hallo! Ok, nei da, vi gjør ikke det. Vi gjør ikke sånn. Det er jo en del noobs. Ha det! Nei! Nei, hva driver han med? Kongeguden og pølseguden er borte. Men begge ble borte. Daniel! Yes! Yay! 27 points for killing kongeguden! Nå fikk jeg 27 points fordi han logget ut. Det var dumt. Eller det er bra for meg. Det er sykt bra. Å nei. Gode folk. Det er bare oss. Og Coco55. Og Mesut 22 Oysel. Skal jeg prøve å vinne, eller? Hva heter han andre? Pølseguden? Epic Rat Tits. Epic Rat Tits. Sykt dårlig. Hvor mye points? Tror vi klarer å vinne denne runden der? Det er 400 points på den beste. Ja. Har du vært på Blekspruten før? Har du det? For det er 10-2 den! Team against team! Jeg bare lurer han. Men... Jeg burde hatt mat, fordi jeg mangler en del mat. To, ett sekund. Der. Så han sto der nede. Daniel, hjelp meg. Jeg kommer til deg. Vi tar han. Han er her. Oi, epic rat hits. Han er god. Nei. What? Nei. Han er god. Jeg dør. Nei! Ah! Er det mulig? What? Ja, er det mulig? Vi kom til deathmatch. Vi kom til deathmatch. Men vi kom på andre plass. Håper dere likte denne eskevideoen her, så da sier vi av det. Så gjerne del grunn av vennene. Gi den en like, kommenter. Har dere abonnert på denne siden, så kan dere gjerne gjøre det nå. Bli en del av sånn, så ha det!